Ja, så noen av dere har sett, så startet jo dagen med tåke, og det så ikke så veldig kjekt ut da. Men den har jo lettet for lenge siden. Og nå er det nydelige forhold her i Merida. Men da kommer det å komme dårlig vær i morgen, sånn som langtidsvarslet vil vise. Og etter langtidsvarslet, så får dere se hvordan det så ut i Stavanger i morges. Broom, broom. Hey, hola amigos. I dagens reisebrev eller videoblogg eller hva du vil kalle det, skal vi bare forflytte oss ifra paradis nær Via Hoyosa til Alicante. Og så skal vi innom og se hvordan det står til med bussen til Gabriel. Vi har jo låget to netter på campingplassen i Paradis, noen kilometer ifra Via Hoyosa. Den campingplassen er veldig bra, den har skikkelig flott badebasseng, høy standard på toaletter og er i høysesongen en relativt dyr campingplass. Men nå så skulle de ha bare 17 euro for tre personer og strøm. Så det synes jeg var helt utrolig. Så den kan jeg bare anbefale. Dette er altså stranden til campingplassen. Ja, ikke hele da. Den nederste delen av stranden er jo da en sånn offisiell, vanlig strand. Men akkurat den nærmeste delen her, det er campingplassens egen strand. Det er ikke så veldig fine sandkvalitet da. Men det går fint an å bade her. Det gjorde vi ikke i år, men det gjorde vi for 12 år siden. Da var det også litt mindre skyer enn det der er på dette bildet. Men uansett så var det varmt nok, altså. Ja, vi tok turen innom Via Hoyosa, for Gabriel hadde lyst til at vi skulle se hvordan det sto til med bussen hans. Den står jo fremdeles parkert her på Marina Verde. Og her er vi på Marina Verde. Det er jo ikke alt så like grønt, for å si det sånn. Bussen står der, og alt ser ut å være bra med den. Så du trenger ikke bekymre deg, Gabriel. Ingen har herjet med bussen din. Ja, det rette så drog vi rett videre til Alicante. Jeg er nå på en strand litt sør-vest for byen. Det er ikke verdens fineste strand å bade på, altså, for det at det er nok så steinete her. Men til å slappe av med siden av vi ikke har tenkt å bade, så var det rett og slett en veldig ok plass å parkere bobilen for kvelden. I morgen skal vi altså inn til byen, da skal vi finne en campingplass, men i dag så tar vi den gratis løsningen.
Ja, det var alt i denne omgang. I morgen så skal vi inn en tur til Alicante, byen som ligger rett bak meg. Være turister der en dag. Finne en campingplass. Så får vi se hva vi gjør etterpå. Vi er vel i ferd med å begynne å dra hjem det mer i dag i alle fall. Dere får ha en riktig, riktig god søndagskveld. Det har vi tenkt å ha her, selv om det er ett element vi ikke setter så stor pris på. Men det er ikke noe rett oppi her. Ha en riktig, riktig god kveld.